midt på dagen. Så er vi her igjen da. Endelig. Åh. Ventet helt siden i går. Ja, tenk på det. Så du var her i går, ja. Tøffe tag. Ja, da var jeg her med Gavdat. I dag er du med meg, Terje Kingsrud. Ja. Og du heter Jon Åge Skulland. Ja. Og programmet, det heter Midt på dagen. Og kanalen, det er Visjon Norge. Ja. Datoen er 21. september. Ja, er det noen flere formaliteter vi bør ta med da? Nei. Nei, det, nå tenkte du. Jeg gjorde det. Det var kanskje litt uvant, men... Det var uvant. Du, vi skal prøve å være seriøse innimellom i hvert fall. Vi får besøk av Dag Øyvind Juliussen i dag. Det er nå rett etter den første sangen, faktisk. Stemmer. Jeg regner med at han kommer nå hvert øyeblikk. Vi ser dem jo på skjermen, faktisk. Han skal kanskje snakke litt om sånn telttur. Telttur, ja. Det er ikke langt ifra. Nei, på en måte så er det vel ikke det. Løvhyttefesten. Løvhyttefesten, ja. Så kommer en som heter Geir Standahl. Han har nettopp blitt pastor i Sion Mostehavn. Åja. Ja. Så det er... I går hadde vi en som heter Torsten Menzoni, som har blitt pastor i Kristiansand i Betania. Det er de frie i begge delene, så tenkte jeg... Det, men Menzoni, det er jo liksom sånn gammel pastornavn, jeg husker det. Er pins, det er pinsenavn. Pinsenavn, ja. Ja. Standahl er kjempefri venn, altså. Det er fint. Men der er det gode røtter. Kjære venner, er du helt ødelagt? Sånn er det. Ja, sånn er det. De er jo egentlig begge to fri venner, du og meg, ikke det? Nei, jeg vokste opp i Misjonsforbundet, jeg. Oh, ja, det som nå heter Misjonskirken i Norge. Oh, ja, ok. Der har jeg vokst opp. Uff. Ja da, vi får kanskje si til både lytter og seere at vi har en lett tone, kanskje iblant litt for lett. Ja da, og ja, sånn ja. Ja, og jeg har jo studert teologi, så jeg mener jeg har gått fra helt spennende fra lutherske til livets ord. Så det er liksom... mye fint å ta. Ja. Også noen par fiskeben innimellom. Ja da, også, det må nok ha evnet til, ja. Så det er jo mange gode mennesker, Janne. Alle, det er det. Kloke på sin måte. Skal vi si, da vi skal snakke med en som har virkelig opplevd et under i livet sitt. Altså, skal jeg si det fryktelig, han var spenngjern og ble normal. Altså, det, fantastisk. Og den som kjenner den historien, og kjenner hans liv og historie, vi sier at det er fantastisk det som har skjedd med han. Han har opplevd litt av en reise, han heter Jan Olav Hansen. Kommer fra Fredrikstad, men bor nå for tiden, tror jeg, i Bergen. Så skal vi ha et kjent fjes også på ruten. Det er Trine Over Hansen. Ja, vi er litt spent da, for at hun er så opptatt, så noen ganger så får vi det ikke til. For at hun har for mye å gjøre som sjefsredaktør i Norge i dag. Men normalt så skal vi kunne klare å få på. Vi får se. Så kommer David Sagen. Vi har et lite sånn morgenklipp. Backstage, kaller jeg det. Ja, det betyr jo at han er på vei et sted. Det er noe støtt. Det er han støtt. Det er ikke mye ros, David. Nei. Men de skal ned til Kristiansand Vennestad, denne konferansen. Nettverk for menn, er det vel? Nettverk for menn, ja. Og så skal vi snakke med, og det blir på telefon, en som heter Ingjerd Omland, som har skrevet bok. Om ungdom i oppdrag, 50 år. Og boken heter 50 år, 50 historier. Det ble veldig interessant. Ja, det vet jeg. Der har det skjedd mye. Der er det mye fint som har skjedd. Mm. Så vi skal høre litt om hennes vinkling på det. Ja, spennende. Da begynner vi vel med litt musikk. Nei, vi vil ha et spørsmål først. Åh, det var ja. Og du fant på et veldig bra spørsmål i dag. Ja, tenk på det. Spørsmålet er enkelt og greit. Hvem ble kalt for gråteprofeten? Hvem ble kalt gråteprofeten? Det står vel ikke i Bibelen at han... Men han har fått det navnet da. Hvis du går inn på Google, så finner du det. Det er svaret. Hvis du tror du har riktig svar, så kan du sende det inn til 2210, en sms, med kode MPD, mellomrom, ditt navn og adresse, samt svaret på det spørsmålet. Ja. Og da er du med i trekning om krem, håndkrem for hender og negler fra Dødehavet. Ja. Fra Dead Sea Mud heter det. Den sies å være god for den som bruker krem. Jeg er ikke så god på det. Men, ikke heller. Men det var mange i går som vi gjerne ville ha tag i den i alle fall. Oh, ja. Så mange som sendte inn spørsmål, så den er nok, det er nok kjente gode produkter. Mm. Får håpe at ikke dette spørsmålet er for vanskelig da. Google er ikke vanskelig. Nei, det er jo sant. Det har du rett i. Men nå er det musikk. Nå er det musikk. Og jeg hadde lyst til å starte med Elevation Worship med Graves into Gardens for å sette tonen for dagen. Det er en sang med både driv og fantastisk nydelig tekst. Lytt. Ja, det prater om her er energi, og det ble fortalt meg, og det har jeg hørt det.
Altså Graves into Gardens Elevation Worship. Men nå skal vi reise på, skal vi kalle det, på fest. Løvehyttefest, og da må jeg bare spørre deg, Dag Øyvind Juliussen, for hvilken gang er det du reiser ned for å være med på en sånn fest? Ja, første gang jeg var med, det var vel i 96. Jeg har ikke vært der hvert år, men det har blitt mange ganger i løpet av disse årene. Samtidig så har det jo vært korona og pandemi, så det er 3 år siden vi sist var i Jerusalem, eller jeg sist var i Jerusalem på Løvehyttefest. Mm-hmm. Da må jeg jo spørre, hva gjør dere, og holdt på å si, hva går Løvehyttefesten på ut totalt sett, ikke bare for dere, men for jøder generelt? Ja, jødene, de har løve, det er jo en av høytidene som de feirer. De minnes utferden fra Egypt og så videre, og hvordan de bodde i løvehytter i ørkenen, hvordan Gud tok hånd om dem, og det er en gledesfest. Så står det også i profeten Zakaria at en dag så skal nasjonene dra opp og feire løvehyttefest for å tilbe kongen i Jerusalem. Og det er på en måte en forsmak på dette som den kristne ambassaden arrangerer hver eneste høst når det normalt kommer 5000 pluss minus kristne fra 100 nasjoner, mange ulike kirkesamfunn og sammenhenger, for å prise Gud, for å prise Jesus i hans egen by, og samtidig vise jødefolket at de har venner over hele verden. Så det er på en måte en skikkelig, ja, en love story mellom kristne og jøder som finner sted disse dagene i Jerusalem. Og det er en helt unik konferanse. Du finner ikke maken globalt i det formatet her, så det er spennende dager for oss. Ja, det skjønner jeg. Jeg har med meg en medprogramleder her. Han har et brennende med et spørsmål her. Er denne festen godt kjent i Israel, i det sekulære Israel, i media? Er det noe som ble lagt merke til? Altså, Løvehyttefesten er godt kjent blant jødene, men det at den kristne ambassaden arrangerer Løvehyttefest i Jerusalem, det blir lagt merke til. Fordi i løpet av denne høytiden, så er det også noe som heter Jerusalem-marsjen, som samler 10.000 av israelere, hvor de feirer Jerusalem som sin hovedstad. Det er nesten litt sånn 17. mai preg på det hele. Og da går det tog, ulike arbeids- eller ulike foreninger, barn og voksne, unge, som går sammen og feirer gaten. Og så står det 1000 av israelere langs ruta. Og midt i det toget der, så kommer vi kristne fra bortimot 100 nasjoner, og det blir lagt merke til. Og jeg kan si det sånn at turistministeren i Israel, han sa til vår leder Jørgen Bühler her for, ja, det var før koronaen, så sa han at det er deres skyld, sånn. Og så sier Jørgen Bühler, hva da, sånn? Jo, at det er så hektisk under Løvehyttefesten. Jaha. Jo, for da dere begynte i 1980, så var Løvehyttefesten den periode, den høytiden i Israel, som var den mest stille og rolige når det gjaldt turisme. I dag, etter at dere har holdt på i 40 år, så er det den mest intensive perioden med turisme i Israel ved siden av påskehøytiden. Og det forteller jo noe at dette er med og preger på ulike måter det som skjer i Israel. Og jeg pleier å si det sånn, det er jo 100.000, faktisk flere millioner før koronaen, turister i Israel som er kristne som reiser til landet. Men det som skjer under Løvehyttefesten, det er at mange bekker små blir til en stor å, eller til en stor elv, som blir lagt merke til. Og det er noe av det vi ønsker, ikke for å løfte oss frem selv, men å vise og demonstrere og, Israel og det jødiske folk at de har mange venner. Mm. Men hva gjør dere da? Altså, du har en marsj, ja. Hva andre ting er det dere praktisk driver med? Ja, ikke sant? De første kveldene, det er annerledes i år sammenlignet tidligere. Før så åpnet vi Løvehyttefestarrangementet vårt ved Dødehavet. I år har vi endret det til at vi har 2 kvelder ved Genesaretsjøen, ved bredden av Genesaretsjøen i Kapernaum. Der har vi da 2 kveldssamlinger med lovsang og tilbedelse, hvor vi samles og Guds ord også blir delt. Grunnen til at vi har flyttet til Galilea, eller Genesaretsjøen, det er at vi har mange
deltagere med oss fra mange forskjellige steder i verden, som kanskje aldri har vært i Israel før. Da legger vi inn i det i festarrangementet at man på dagtid kan reise rundt og besøke mange av de stedene som man vil se i Galilea, i Nazaret, saligprisningens berg, og så videre, hele området da. Og så de neste dagene så har vi feiring og arrangement i Pais Arena, som er den største hallen, konferansestedet i Jerusalem. Og der blir det på dagtid seminarer, det blir bønn, mye som skjer for oss deltakerne. Og på kveldsmøtene så er det store lovsangsmøter med forkynnelse. Og slik er det da i noen dager i Jerusalem. Og i år, mot slutten, så skal vi ha bønn i Jerusalem. Vi skal ha en bønnevakt i avslutningen på King of Kings, altså Pavilion Arena, en av de store frimenigheten i Jerusalem. Og så har vi i år en avslutningsarrangement, hvor vi reiser ned til Negev, ikke langt fra Gaza, hvor terroristene har brent ned områder som har vært beplantet, og hvor vi kommer og planter på nytt igjen. Og så har vi en av kibbutzene, ikke så langt fra Gaza, en solidaritetsevent, og den må vi kanskje flytte, for den viser seg nå ser ut til å bli pakket. Så vi får plass til flere mennesker, hvor vi slett viser også jødene som har blitt utsatt for terror, rakettangrep nå i årevis, hvor mange av barna sliter med posttraumatiske lidelser. Så kommer vi som kristne dit og viser at vi står sammen med dere, vi er glad i dere. Det er helt greit, det er fint å gå hjemme i menigheten og si Gud velsigne Israel, og si shalom til hverandre som kristne, men det endrer ikke så mye. Men det å dra ned dit, være med å gjøre en forskjell, det er det vi ønsker å gjøre. Men en ting er hva som skal skje der nede, for det regner jeg med at du har da, skal vi si, jeg holdt på å si stålkontroll, det var kanskje hardt hardt i, men det andre er hva for seerne her i Norge, for noe av dette blir jo sendt på TV. Ja, nei, det er jo fra disse lovprisningskveldene, disse hovedkveldene. Jeg har ikke full oversikt på hva Visjon Norge sender, det er jo sånn hos oss at man kan registrere seg digitalt og få med alle eventene online via PC-en eller på telefonen sin. Litt, jeg regner med at det som kommer på skjermen hos dere på Visjon Norge, det er fra disse hovedsamlingene, fra disse kveldsmøtene, som da begynner i Galilea, to kvelder, utendørs, stort amfi, hvor hundrevis av kristne samles for å prise Gud. I det området hvor han brukte mye tid og betjente folket som vi leser om i evangeliene. Det var jo mye rundt Genesersjøen han tjenestegjorde i løpet av de tre årene han var her og tjente. Og så går vi da videre til Jerusalem, hvor vi har Pais Arena, som mange som husker Løvehyttefesten fra tidligere år, eller senere år, med storslagne lovprisningskvelder og taler og hilsener og så videre. Så det er jo på en måte en celebration, en feiring. Det er jo ikke en løvehyttefest i den klassiske forstand. Det er ikke sånn at vi sier at kristne må nå bygge løvehytter og spise der sånn som jødene gjør, eller noen bor der i løpet av disse ukene, eller dagene, mener jeg. Det er ikke på det planet der. Men det er en lovprisningsfest under løvehyttefesten. Mm. Og så sier det en veldig sterk solidaritetsmarkering. Veldig kort. Har forholdet mellom jøder og kristne bedret seg på grunn av de kristnes historiske forferdelige måter å være på til tider? Men tror du engasjementet over de 10 år som har vært, for eksempel med kristneambassaden, har endret jøder generelt sine holdninger mot kristne? Ja, det tror jeg. Jeg skal ikke si at det bare er på grunn av den kristneambassaden, men det jeg kan si er at vi står midt i den prosessen. Det tror jeg vi kan si er uten tvil. Når vi ble etablert i 1980, og det er ikke så langt tilbake hvis man tenker litt kirkehistorie, så var det en dyp skepsis mot oss kristne, og det er ikke så underlig, fordi at det har noe med vår historie, som du var inne på her i sted. Det var en dyp skepsis mot oss som kristne, mot oss som organisasjon som skulle etablere seg i Israel og så videre.
I dag, 40 år senere, så det klimaet totalt, totalt forandret og forvandlet. Ikke hos alle israelere, det fortsatt ulike grupper som ikke vil ha noe med kristne å gjøre, men i det store bildet det totalt forvandlet, og det ble veldig tydelig demonstrert under den fjorårets digitale løvehyttefest, hvor presidenten, statsministeren, utenriksministeren, forsvarsministeren og turistministeren kom med videohilsener til oss kristne under løvehyttefesten. Det var jo ikke noe vi hadde sagt at dette, det må dere gjøre, det må vi ha. Nei, det kom fra dem. Som en hilsen og en takk, og det som en av dem sa, takk for kjærligheten som dere gir oss. Og jeg tenker at det klima som vi er oppe i nå, totalt forandret i forhold til hva det var. Og jeg mener at det kirkehistorisk unikt, for jeg kjenner ikke til noen gang i historien hvor noe tilsvarende har funnet sted mellom kristne og jøder. Så jeg ser på det å være med på Løvhyttefesten når vi arrangerer turen nedover, som noe mye mer, og det sier jeg også til folk, ut på våre ulike plattformer. Det noe mye mer enn en ordinær rundreise i seg. Det mer et kall, det et oppdrag, hvor man tar del i det som jeg ser, så langt jeg ser, hva Gud gjør i denne tiden, i den relasjonen mellom kristne og jøder, av forsoning og forbrødring. Dette her et interessant tema, dette kan vi snakke lenge om, men det får vi ikke lov til. Så vi gjør det sånn nå at vi ønsker, gleder oss til den løvehyttefesten, og jeg regner med at det kan jo være at vi får snakke med deg litt før det, og hvis ikke så skal vi vel, jeg holder på å si, oppleve mye mens vi der. Ja, det blir dager av fest. Tusen takk skal du ha, Dag Øyvind. Da gleder vi oss og ser frem til dette med stor forventning. Nå skal vi roe ned med en sang. Det skal vi. Og koble for å få en sånn segway. Når Jesus fyller alt i alle. Ja, men vet du hva? Vi får ikke som en sang. Det blir instrumental. Det blir, ok, instrumental. Men da, så vi som kjenner ordene, kjenner at det fyller hjertet, og ja. Da blir det løvhyttefest i hjertet i alle fall. Ja. Ikke verst. Ikke verst. Takk skal du ha i dag, Kevin. Det var en nydelig instrumental, og nå skal vi få litt mer lyd, eller det vil si litt mer prat og litt mer tekst, og det får vi fra Geir Standahl. Velkommen i studio. Ja, takk skal du ha. Takk skal du ha. Vi har jo kjent hverandre noen år. Ja. Men de som på TV, det ikke sikkert de kjenner deg alle sammen. Nei. Hvem du? Og så skal vi gå på hvorfor jeg egentlig spurte deg inn her på studio. Ja, jeg heter da Geir Standahl. Nå blitt pastor på Mosterhavn i menighet som heter Sion. Her i Bømlo kommune. Har vært misjonær i Brasil i nesten 20 år. Driver fortsatt med misjonen i Brasil. Jeg kom hjem til Norge for et par år siden. Jeg er gift og har en sønn som 10 år, David. Og det var ditt liv? Ja. Ja, altså nei, du må ikke sette meg i gang, for da blir tiden kort. Ja. Fint. Nummer 1. Har du avklimatisert deg med hensyn til dialekt og språk og sånn i Bømlo? Jeg har jo bodd der i noen borger selv, så jeg vet det kan være litt vanskelig, i hvert fall man er en sånn flokk av mennesker. Nei. Nei. Så jeg forstår at selvfølgelig i misjon så snakker man å være en greker for en greker og en jøde for en jøde, så må man være det her også. Men vi flyttet hit i august da, så vi har fast bosted nå her på Bømlo da. Så jeg prøver å lære meg noen ord og uttrykk, det er ikke så enkelt. Nei, det er ikke lett. Jeg vet ikke, hva baler du med? Hva baler du med? Hva holder du på med? Jeg tror det er Bømlo. Ja, du må ikke spørre meg. Nei. Du er blitt pastor i De Frie Sion på Mosterhavn. Ja. Hva gjorde at du kom dit, på en måte? Ja, det var faktisk en litt lengre reise. For vi kom hjem i Norge 2019, og vi har jo prosjekter med Brasil og menighetsplanting og sånt som vi skulle fortsette med. Selv om vi kom hjem til Norge. Og jeg skulle da reise rundt og ha møter og være litt fast noen forskjellige steder, men så er det jo koronatid og alt. Jeg håper å drive med reisevirksomhet under koronatid.
Men så var det da at det begynte en samtale for litt over et år siden med oss da, om tjeneste her på Mosterhav da. Så ja, vi har vært i samtale, og jeg har vært her i et år, sånn frem og tilbake, reist litt hit, altså på en måte for å sammen finne litt ut av det. Så det har tatt litt tid for oss da, fordi vi tenkte oss kanskje ikke på Vestlandet, vi tenkte vi så for oss Østlandet, vi så for oss behovene der og sånne ting. Så, men så har ikke ting lagt seg til rette på den måten, og så er det samtidig Herren har utfordret oss i tjeneste på dette her. Så vi har, ja, vi kjenner fred for det og landet for det og går 100% inn i det i tjeneste her. Jeg har kjent Sion-menighetene her fordi som misjonær så har man reist hjem til Norge, og så har man besøkt menighetene her eller menighetene her da. Og derfor har man på en måte bygd den relasjonen med dem etter en del år da. Så det er en flott menighet, flotte mennesker her. Så av den grunn så var det selvfølgelig ikke noe vanskelig. Men det vanskelige er at man flytter jo med hele familien og på en måte bosetter seg her på Vestlandet. Så det var noen avgjørelser som vi måtte ta, hva vi ønsket i det, om dette var virkelig noe som vi kjente at Herren sanksjonerte i det. Når jeg snakket i går med Torsten Menzoni, som har blitt pastor i Kristiansand, De Frie, så spurte han følgende spørsmål. Når du forkynner, er det noe spesielt som du, en tematikk eller en retning eller spesielle bibelverser som du stadig kommer tilbake til i flere forskjellige typer prekener som du har? Ja, og Torstein, han gikk jeg på anskerne med for forrige århundre. Så han har ikke sett på 25 år, kanskje. Ja. Ja, så gammel har man blitt. Men, han holder troen og brannen i alle fall. Det gjør han. Ja, amen. Så det er bra. Nei, altså, det ligger jo alltid selvfølgelig at man er i fasen når man forkynner. Men for meg har det vært dette med Guds allmakt har ligget ganske lenge nå hos meg. Det å formidle at både vårt kristent liv og misjonsarbeid og menighetsarbeid står og faller ikke bare på hvor godt planlagt vi gjør ting, eller hvor finurlig vi finner ut av ting. Vi har en Gud som ikke er passiv, hverken til vår frelse eller menighetens utvikling. Det Paulus sier, altså, han som begynte, han vil fullføre, sier Paulus til Filipperne 1,6. Paulus er veldig bevisst på dette, og viser frem Guds storhet, at det er han som er høsten her, Herre. Det er han som driver ut, og det er han som holder ting oppe. Og så er vi da medarbeidere på noe som Gud gjør. Så vi har ikke en passiv Gud som liksom vi må dytte på og si, ja Gud, vær så snill, se til oss, eller se til vår menighet, eller by, eller hva den er. Men vi kan få lov til å kjenne at vi står i som medarbeider med en Gud som er aktiv, ønsker menneskets frelse. Så Filipperne 1,6 og 1. Korinterne 3,9 er noen vers som jeg på en måte går igjen. 1. Korinter 3,9 er der Paulus sier at altså, vi er Guds medarbeidere, ikke sant? Dere er Guds åkerland, og vi er Guds bygning. Så Gud bygger noe av hans. Gud bygger menigheten i Kristus Jesus. Så det å få en tanke på Guds storhet og Guds allmakt som gjør at en kan få lov til å ha frimodighet og tørre å gå i det Gud har lagt i hjertet. For en går ikke alene, en går bare ikke i sin egen kraft, men går i det Herren vil og i det Herren ønsker. Så, ja. Det høres veldig godt ut, og når du sier det så får jeg masse assosiasjoner med at troens hvile, det er det som setter troens gjerning i gang. Ja, absolutt. Vi er i han. Det er jo det. Mm. Ja, vi er det. Og det, liksom, det å kjenne at vi er der, og vi trenger ikke å dytte Gud. Ja. Derfor det jeg opplever, liksom, man opplever å få til misjon, og jeg opplever selvfølgelig både misjonen man kommer i Norge og er i tjeneste, at man på en måte, det er viktig med strategier, og det er viktig å tenke hva man vil og hva man ønsker, og det er viktig å forstå hvorfor man driver det man gjør som menighet. Men noen ganger så blir det som at man,
man planlägger och så gör ting och så kommer man på att oj ja, jag har en Gud med i detta här så vi kanske bör betacka Gud och be Gud välsigna istället för att känna att Gud har allerede en tanke, Gud har allerede en plan och Gud har en vilja och ett önske att det heller ligger Herre att söka Gud för att man kan känna både Herrens plan och tanker i detta här men också känna frimodigheten till att gå på det Gud lägger i hjärtat för ja, den allmäktige Gud som vi känner som kan böja kongens hjärta. Där finns inte nationer som inte Herren kan ändra. Och i den förbindelse eller en fortsättelse av den vilen och det att vara i Guds plan så sker det något på Sion den uka. Ja, och det gör det, vet du. Det var ju inställelse förra helg av mig så det, jag går ju rätt in i något fantastiskt och det är ju att det är bönekonferens från med idag till och med söndag där det är samarbete mellan Sion Mosterhavn kristen fellesskap och pinsemenigheten Klippen på Bremnes. Och som är bara si det som är något av det fantastiska att komma in här det är att se det samarbete mellan menigheterna för distriktet för bygda och områden. Så det är där det möter var kväll klockan 7 utom söndag som är klockan 11 på i kväll är det på Sion Mosterhavn. I morgon är det på Klippen Bremnes och där blir det Birger Vrolsen som blir med och fredag lördag söndag så är det Håkon Fagervik som är med. Och då lördagskväll är det där på i kristen fellesskap och tillbaka här på söndags förmiddag på Sion. Vi andra som inte bor i närheten är smått missunnelige för det hörs väldigt fint ut. Och ja, vi önskar dig bara lycka till. Tusen tack. Detta är ju bara en sån teaser för vad man kan uppleva hvis man går in till Sion på Moster. Jag vet att det har en Facebook-sida, det har en vanlig sida. Ja. Och hvis man bor i Omein så kan man självfølgelig komma inom hver eneste gang. Amen, åpen for alle. Åpen for alle. Du Geir, tusen takk og lykke til. Og Gud velsigne deg og din fru i arbeidet som dere kom til å gjøre. Amen, takk for det. Jo. Takk for det. Da går vi over på en sang, og det er Dan Silo med sangen Gud, din skjønnhet. Det var Dan Silo det. Nå har jeg lyst til å snakke med en som har en, jeg vil påstå, en ganske ekstraordinær historie. Ja, jeg vet ikke hvor direkte jeg skal være. Det er jo skummelt å kalle folk gale. Det er jo helt vilt, og man til og med sitter og hører på hva jeg sier. Men han ble vel egentlig regnet som bortimot det, og han så vel på seg selv som det også. Men i dag i full jobb, og helt normal. Da ble man nysgjerrig. Jan Olav, du har litt av en historie. Det er nesten umulig å fortelle den på 10 minutter, men vi skal prøve å få fram noen av hovedpoengene dine. Gå litt langt tilbake. Hvordan hadde du det da du var barn? Og da må du ikke si alt for mye om det, for det er så mye å fortelle. Nei, altså, som barn så hadde jeg det for så vidt greit nok, men jeg sleit en god del med sånn aksept og det å få kontakt med folk og mindreverdighet, da, som på en måte drev meg inn i feil miljø, hvor det liksom ikke ble stilt noen spørsmål, men hvor det bare var liksom, jeg kom som du er, og bli en del av gjengen, liksom. Ja. Og det var jo, min oppvekst startet 14-15 år på den måten der, og det pågikk mer og mer da, til i 1980, da. Hva slags gjeng havna du i da? Nei, da, det var jo liksom de som drakk og brukte, det var jo ikke så mye, ikke i Askim den gangen i hvert fall, så mye stoff, det var en del hasj og sånne ting, men ellers så var det alkoholmiljø, da kan du si, med eldre, menn som var mye eldre enn meg og sånn, vet du. Så. Og etter hvert, liksom så fikk du et rusproblem, det er vel ingen hemmelighet. Ja. Ja, nej det var ikke det så. Nej och det blev allvarligt och då ändte jag levde ju många år på gata kan du si då. I Fredrikstad och i Oslo också. För det man som är som hopplös och lite vits och kastar nog särskilt pengar på mer än det vi har gjort då. Mm, men jag husker att du blev frälst och vi drog du och jag på Ronald Gunnarssons tältmöter och du hade en väldigt bra period då. Du blev frälst rätt och slett. Ja, jag blev frälst i 1980 och hade en fantastisk tid då kan du si helt fram alltså i 11 år och så jag var på den tiden pastor ett ställe i landet då kan du si och så upplevde jag en vansklig situation som gjorde att jag tolkade det fel, tog en del fel bestämmelser och det ändte då på sommaren 91 med att jag sprack i full mundur hållt jag på att si
Og de åra fra 91 til 96, 97 var ut og inn av fengselet to ganger, og det, var, det rasa fullstendig, kan du si da. Det må ha vært skuffende, og for jeg husker jo at du hadde den veldig gode perioden og, ja, ja. Og så videre. Og så husker jeg at du møtte en del ting som ble fryktelig vanskelig for deg. Ja. Og det gikk så innmari gærent. Holdt på å si, var det sånn at du nærmest gikk, skal vi kalle det, der du gikk av bussen, der gikk du på igjen, og så holdt på å si samme holdeplass, da du, raset du fort ned igjen? Ja da, ja da, noe så gerigent også, det var kort periode, det så var det nede på bånd igjen, også, så det, det, det gikk fryktelig fort. Mm. Det gjorde det, og, sånn, og så oppførte jeg meg på en sånn måte at mange mennesker som kjente meg og prøvde å ville hjelpe meg, tørte ikke å nærme seg meg da, på en måte. Mm. For at jeg, på... jeg ble så totalt forvandlet igjen den gærne veien. Ja, riktig. Og dette var på 90-tallet? Ja, det var på 90-tallet fra 91 til ja, 96-97. Så skjer det at du faktisk... blir lagt inn på psykiatrisk, du blir holdt på å si diagnostisert som en, for, som en alvorlig lidelse. Hva holdt på å si, hvor ille var det? Nei, altså det var jo sånn at jeg, altså, jeg kunne jo ikke klare meg selv lenger. Jeg var jo til fare for meg selv og mange andre, og jeg hadde jo tendenser til å angripe pleierne på sykehjem på VM som jeg var på. Da. Spesielt damer og sånn da. For jeg var på liksom at det var en dame sin skyld at ting var blitt som det var blitt liksom da. Og sånn at jeg var på lukka kan du si, og gikk på medisiner for ikke å være for høyt oppe, ikke langt nede, men på midten pluss for bivirkninger. Mm. Så kan det bli gjerne mindre. Men så vet jeg, jeg kjenner jo historien din, så ja, begynte du å tenke, når du var ja. På det dårligste, så ja. Slo en tanke deg at du hadde lært noe en gang, og det hadde du ja. Lyst. Hva var det som egentlig ja. Skjedde? Hvordan opplevde du det? Nei, nå var jo jeg på psykiatriske sykehus da, og de så ikke noe særlig bedring, så jeg ble sendt videre til noe som heter Kolstad Bo- og Behandlingssenter, ute i Tune, men det er ikke noe lenger da, men det er sånn, der blir du til du reiser herifra på en måte. Og mens jeg var der, så plutselig så opplevde jeg at Gud taler til meg en dag, og ber meg om å gjøre noen ting, og det var veldig enkelt å gjøre det. Og jeg gjorde det, og masse ting begynte å skje rundt meg da. Ronald og Trond Taule og flere begynte å prøve å få meg å gå det. Og overlegen min også var veldig interessert i å få meg på et kristent rehabiliteringssenter da. Hmm. Og men det var jo et veldig rabalde, for plutselig en dag så sa jeg, og det jeg sier nå, det når jeg deler vitnesbyrdet mitt, sånn, så sier jeg, dette var noe jeg gjorde, ber aldri noen andre om å gjøre det, men jeg der og da bestemte, nå er det slutt på alt som heter medisin, jeg vil ikke ha en eneste medisin mer, når jeg her, og det ble jo et rabalde da, så kan du si, men jeg fikk nå reise derfra allikevel da, til Bergen. De trodde du rett og slett var gal, for å si det sånn. Ja, det var det. Jeg har jo papirene mine her, kan du si da. Og det er ikke så fin lesning, men det er litt artig også da. For midt inne i den verste lesningen så står det en strofe. Han framstår som en enkel liten person. Og det er streka under med gul. Du har jo en selvironi som er helt utrolig da. Du var jo trygg på deg selv. Hva er det som har skjedd? Du er jo helt annerledes da. Det var sånn jeg har nå kjent deg i mange år. Du er i full jobb. Du er, holdt på å si, denne forandringen skjedde vel ikke på en dag? Nei da, men det vet du som året har gått, og jeg har sett Guds trofasthet mot meg da. Jeg kjempet jo veldig, jeg trodde nå var det slutt, og nå var det over ut liksom. Men det var ikke, jeg opplevde virkelig at det, Gud sto bare og ventet på at jeg fikk bestemt meg, altså, på en måte. Og jeg ble sendt til Bergen Kontaktsenter, og der en dag mens jeg satt i stua der, så plutselig så var det akkurat som en bombe gikk av på innsiden, altså det bare... Jeg kan ikke forklare på noen annen måte enn at jeg plutselig bare kjente, wow, så jeg bare løftet hendene opp i lufta og ropte ut, der forsvant det! Og da sa han som driver det senteret, sånn tævlig, ja, det var ikke bare du som forandret deg, sånn, hele senters atmosfære forandret seg, sånn. Mm. Og fra den dagen så ble det en helt ny start, da. Og jeg har ikke sluttet å forundre meg over Gud, de nye starter og starter omtrent, så, ja. Men... Ja. Hvordan hadde du det i dag da?
Jo, i dag har jeg det kjempefint. Jeg jobber på, har jobbet med psykisk utvikling siden jeg nå på det 9. året, og jeg gift, og har det greit. Ja, og du ser temmelig normal ut også. Ja, da. Neste år så går jeg med pensjon, da blir jeg 70 år, så da får vi se hva som skjer da. Så da, nei, altså Gud har vært fantastisk god gjennom, det er klart det har vært tøffe perioder etter det også på mange måter, men det jeg opplevde er at Gud har vært trofast og ser litt annerledes på ting enn mange ganger vi gjør da. Fantastisk. Så, ja da. Du, jeg må si at jeg blir berørt av å høre din historie, og synes jeg er kjempemor å kunne dele den. Ja. Hvis du skal gi et råd til folk som sitter i en vanskelighet til slutt her, ja. Hva har du lyst til å si til dem? Nei, det jeg har lyst til å si til er at uansett hvor hardt du sitter i ting, så finnes det en strategi, en vei ut av det. Og derfor er det viktig, som i mitt tilfelle, at Herren talte til meg om hva jeg skulle gjøre. Og når jeg gjorde det, så gjorde jo han det som han er mester på, da, å sette fri og løse og hjelpe. Ikke gi opp, forstå at Gud ser annerledes på oss enn vi mange ganger gjør på oss selv og situasjoner, kan du si. Ja. Så det å få tak i hans måte å se det på, det hjelper fantastisk. Veldig, veldig mye. Ja da, så kan du bli like pene som meg. Fantastisk. Ja da, for det, sånn er det, vet du, Guds vidunderlige barn. Ja. Du, ja, dette her er jo fantastisk, den her må vi legge ut på, det må folk få se, det er helt sikkert. Ja. Du, vi ønsker deg Guds velsignelse videre, vi, og stå på, del vitnesbyrdet ditt, og så kommer våre veier til å krysses igjen, det er jeg helt sikker på. Ja, det er vi sikkert, det håper jeg på, så det, ja, vær velsignet, brødre, herlig, herlig. Takk, takk. Da er det vel en ting å si, nå er det... Nå er det en ny sang, ja, og det er Brian Dorksen med Come, Now is the Time to Worship. Ikke sant? Avisrunden. Ja, da er det tid for å se rundt i den store verden. Det er det, og vi begynner et litt sånn uvanlig blikk, jo ikke det? I dag kan vi begynne uvanlig. Vi ser litt på hva som skjedde denne dagen her. Men hva skjedde i denne historien? I denne dagen i historien, ja. Og da kan jeg ta at... På denne dagen, i 1957, så dør kong Håkon, den 7. Ja. Så det er vel det som er å... Altså at Se og Hør blir grunnlagt den dagen i 1978, er vel ikke noe å nevne? Nei, vi håper over det. Det var godt vi ikke sa det. Ja da. Og så ble det at Hadia Tajik ble utnevnt til kulturminister og ble tidenes yngste statsråd. Det gir seg selv imponerende. Og så er det hvordan hun har følt opp det siden da. Det har nok vært mer omdiskutert, vil jeg si. Men når det er sagt, vi ønsker hun lykke til. For all del. Ja, absolutt. I dag døde også en, jeg vet ikke om du kjenner det navnet der, Jaco Pastorius. Aldri hørt. Ja, kan du si hva du har gått glipp av? Jeg bør lese en av fire sider med historie, tror jeg. Ja, det tror jeg. Du skjønner at du har ikke drevet i musikkverdenen. Han var en vanvittig god bassist. Han la en helt ny standard på sin tid. Men utifra ryktet, og nå må jeg bare presisere at dette er ryktet, han var en bråkmaker, og til slutt var en som slo ned hjel. Men det var kortversjonen i min, sånn som jeg har sagt det, og den er helt uformell, og den er kanskje ikke sann engang. Eller som vi kaller det nå, kreativ. Ja, det er kreativt, ja. Så ta det med store forbehold. Men så kan jeg si en annen ting. Den som ble født på den dagen i dag, Leonard Cohen. Ja, da er vi mer inne. Ja, 2016 døde han. Så han så hadde han vært en gammel mann, rett og slett. Ikke han som sang den der Halleluja? Jo, stemmer. Som de synger med gitarkammeratene. Ja, gitarkammeratene, ja. Det var ganske tungsinnig type. Ja, så var det litt sånn dyster i måten, men det var en charmerende, men synes jeg likevel. Sikkert, ja. Ja, det var mange som likte han. Og ikke minst den der stemmen som på en måte ga en slags suggerering i seg. Nå tenker jeg rent sånn musikalsk, da, for jeg er jo musiker selv, så jeg synes det er moro å følge med på. Og det er flere andre kjente personligheter her, men jeg kan ikke begynne å ramse opp alle dem. Men du kan ta dagens bibelvers da. Vet du hvor det står den da? Nå skal du få tippe nå. Jeg har ikke på deg. Ordspråkene 34, sier jeg. 30 vers 5. Ja, det var altså feil. Det var i Amos 5:4. This is what the Lord says to Israel. Seek me and live.
Det var et godt poeng, synes jeg. Søk meg og lev. Vet du hva? Det nok også sagt I en ren politisk situasjon. Det tror jeg nok. At det var fiender som kom rundt dem. Ja. Så vår Gud en historisk Gud som hjelper I, for eksempel I konflikten som I Ukraina. Så det mange som søker Gud, og mange mener også. For eksempel har de nå gjort salme 31 I Ukraina, som nesten sånn offisielle salmen. Som de leser fantastisk. Fri meg fra mørk og fri meg fra de rundt omkring meg, og så videre. Men det blir jo spesielt når du opplever at, skal vi si, Bibelen blir aktuell I en aktuell situasjon. Det mange som sier de artister eller ikke vet, men når livet pusher på, så sier man Gud, nå må du hjelpe meg. Ja, for sagt, og de selv har gjort det også. Ja, det rart? Nei. Vi uhyre små. Ja. I den store sammenhengen her så vi veldig små, selv om du har aldri så stor hjerne og aldri så skarp. Og så vet, man at, livet så vet man at livet dyrebart. Ja. Man kjenner det veldig på... Ja, veldig spennende du, å se det på. Ja. Begynner med en nyhet her fra Norge I dag. Ja. Og det synes det var bra, der står arabisk diplomat fikk ikke fikk ikke prestisjeverv I FN etter hets mot jøder og homofile. Det var en Qatar-diplomat som ønsket som lederverv I et forum for menneskerettigheter I FN. Men heldigvis så etter mye, det var noe som heter Media Watch som sa at men hun har en historie med rabiat antisemitisme og hat mot homofile. Og da fikk hun heldigvis ikke sitte I denne, også som leder I denne menneskerettighetsgruppen I FN. Jeg må ta et forbehold, men jeg leste jammen I meg her om dagen at det var Iran som skulle få plassen I rettigheter for kvinner. Det kan godt være. Det mye underlig I FN. Da, så må jeg jo si at da mister jo FN hele sin troverdighet, spør du meg. Ja, nå tenkte jeg bare å løfte fra noe positivt med FN. Det jo ikke lett å finne. Men noe bra det. Så av og til så smeller det til og hører faktisk på for eksempel denne Media Watch, som jo har gjort kjempemye I forbindelse med den skjulte antisemitismen som I store deler av FN-systemet, for den ganske... Ja, men det jo fordi at det mange muslimske land der, da. Mye av det er det. Ja, ja da. Så det liksom det å tenke... To forskjellige måter å se verden på, da. Ja. Mm. Også en... Ja, du har en nyhet til? Nei, jeg har ikke det, så bare sett I gang. Jeg tenkte på det som var mest drastisk for meg, da, det var... I den morgen så var det fremsida. Om Putin. På VG. Nå hadde jeg forsvunnet her, selvfølgelig nye nyheter. Der har vi... Ja, så det... Der jo liksom... Det nesten som man ikke tror at det, han mener det, men det ganske alvorlig. Mm. Og på en måte begynner å ta fram atomordet, liksom. Mm. I seriøse... Er han alvorlig under press for tiden? Det vil jeg tro. Det jo liksom... et vinn eller forsvinn nesten for han. Hvis han taper den krigen, så han borte. Fra politiske scenen, vil jeg tro. Ja, det ikke godt å si, men... For de har disse enerne I landet der har stor makt, altså. De har mange rundt seg. Det har de. Ja, de har jo, det jo et diktatur. Ja, så du liksom... Det som vi trodde skulle bli et demokrati, ble jo aldri det. Nei. Men de nok veldig voldsomt presset, så ikke noe ekspert, men det de lille jeg leste, ja. Kamp det nok allikevel. Åhoi. Ja. En annen ting... Både du og jeg har vel kjent litt på strømmen. Jeg vet ikke, du har kanskje ikke bodd I et hus. Du har bodd hos noen... Jo, jeg har leid litt I Kristiansand. Ja. Og strøm må vi betale. Og nå har det kommet nesten 100 strømforslag, så får vi se da, hva det kan føre med seg. Ja, det Egen greie. Ja, og så det jo selvforskyldt av politikerne som har tatt dårlig valg. Nei, det Putins skyld, har du ikke hørt det? Ish, ja. Ja, det har blitt sagt da. Nei, men nå skal ikke vi sitte her og jogle for mye over det, for det klart at den store sammenhengen når alt kommer til alt, så nok en stor sammenheng her, og du kan skylde sikkert både på det ene og det andre, men det vel nå bare å jobbe konkret for å få en løsning. Mm. Ja, du, da det på tide med, nå synes jeg det på tide med litt musikk her, vi kan ikke sitte og prate hele dagen. Oi, oi. Har du fått på noe lyd I bakgrunnen her, ser jeg? Noe lyd, den vekk nå. Ja, så bra, du får det til. Ja, du, jeg har lyst til å gi deg en blomst. Ja, med... Jerusalem.
Du, jeg vil gi den blomma. Det er en nydelig sang. Det er en vakker sang. En klassiker, spør du meg. Den krasjer litt med at det kom opp noe lyd her fra PC. Det er en veldig fin sang. Da hører vi på den og ser på. Vi gjør det. Dagens konkurranse. Vi må gjøre en påminnelse der. Det må vi. Ja. Og hvis du vet svaret på det spørsmålet som Terje nå kommer til å stille, så sender du selvfølgelig det inn på en sms til 2210 med kodord MPD. Og mellomrom, ditt navn, din adresse og svaret. Ja. Og spørsmålet er... Hvem ble kalt gråteprofeten? Hvem ble kalt gråteprofeten? Og en god teologisk støtte er jo Google. Ja. Så. Det er sant det. Du finner mye der. Og den har gjort meg mange ganger. Folk spør, hvordan visste du det? Ja. Who knows? Hva du sitter inne med. Hva du sitter inne med, det er vanvittig kjennskap til Google. Nei. Og da, den som vinner, den er med på trekning om denne her kremen. Det er for hender og nailer, som det heter, behandlingskrem. Og den er fra, inneholder blant annet sånn Dead Sea Mud. Den regnes som veldig god. Nå er nok ikke en av kremen, men for den som trenger det, så er den veldig god for hender og så videre. Ja, du vet at du har vel ikke gjort et arbeidslag, du, så du trenger vel aldri å smøre. Du, nå er vi i godt humør her. Du får ta det som det der. Det er bare en spøk. Perfekt. Perfekt. Flott greier. Ja, dagen i dag. Har du klart å få med deg hva som skal være på Studio Direkte? Så du prøvde å sjekke litt her, men du er sikker? Nei, vi har ikke fått denne, men det er Studio Direkte, og så er det jo også litt om de nærmeste dagene, for da kommer en stor, nydelig konferanse, som er vel verdt å spenne seg til TV-benken på i løpet av helgen. Særlig for mannfolk, eller? Ja, men det er klart, det er en mannskonferanse. Ja. Men det blir ikke bare å prate om biler og teknikk, liksom. Du tror ikke det? Nei. Elektronikk? Ja, jo, du bedingser. Vi elsker det jo, what a waste. Ja, ja. Men det blir en god konferanse fra Venneslag, Philadelphia. Ja. Har du hørt om den før? Ja. Har holdt på noen år, ikke? De har holdt på sammen med... Hva heter han for noe? Altså, Fager... Fagerbakke. Fagerbakke heter han, ja. Geir Fagerbakke. Geir og Elin Fagerbakke, det er kjent fra Ungdom i Oppdrag. Ja, vel, det er derfor det. Det er der de har hatt utsprung, i hvert fall for mange år siden. Jeg husker de var liksom... Ja, for jeg har jo kjent navnet Elin Fagerbakke lenger enn Geir, faktisk. Ja. Vi har vært med på å lage reklamer for hennes... Ja, så det er litt av det samme konseptet med som nasjonal og mens nettverk, da. Ja, og de har gjort seg bemerket, absolutt. Ja, og så er det fine. Det er fine greier, så det er vel verdt å få med. Ja. Flotte greier, i Vennesla, og det ligger... I Vennesla. Det ligger rett utenfor Kristiansand, 20 minutter fra Kristiansand. Riktig. Ja, da er det på tide med litt mer musikk, synes jeg. Her står det Sarah McMillan, er King of My Heart, og det ser ut som teknikker ristebekreftende på det. Da er det den vi får. Sarah McMillan, det var King of My Heart. Det ble kommentert her at den har gått noen ganger nå. Den har gått, men den er en nydelig sang da. Ja, det er det. Og så er det jo sånn at vi fra tid til annen får respons da, på sangen og musikken her. Og det er vel ikke alt som er like positivt, selv om en del også er kjempebegeistret. Det er det, men altså, for meg i alle fall, når man har opplevd troen da, så er det jo, for du er god. Ja. Jeg kan si det, altså, mitt livet har vært forferdelig, så at, ja, men Jesus, takk, du er i alle fall god. Og det er ikke bare en tillært greie heller, altså, men det er nesten, på grensen noe bare som hopper opp i hjertet for det han har lagt en annen ånd i oss som vittner. Du, det er på tide å skal vi si, reflektere litt, bli med naturfilosofen ut i naturen. Og midt i elva gjør strømmen en vending. Vi prøver fiskelykken, sier Hans Jakob Eiken. Naturfilosofen. Går elva ganske stritt og jamt nedover, men det er et djuphøl her, og elva møter på et eller annet som gjør at den stopper litt, og så har det en bakevje her, og så går strømmen da i motsatt vei, og nedi hølen her da, så skulle jeg tro at det sto fisk, men det har vært helt livløst så langt.
Bortsett ifra at jeg har hørt en del småfisk da, som har vært helt oppe i vannkanten her. Men det jo de som har fått øret på både 2 og 3 kilo i disse hølene her, så her går det jo virkelig stor fisk. Men jeg har vel kanskje ikke den helt store tålmodigheten, og så har jeg vel hatt litt mange andre prosjekter også på gang med filming og bilder av forskjellige ting. Og da blir jo bare fisk en liten bonus på reisen. Men vi kommer tilbake, og da går vi all in. Lov Herren min sjel, Philadelphia lovsang. Ja, skal vi prøve å se litt på verden igjen? Du, det gjør vi. Vi har jo snakket litt sånn her, om ikke mellom linjene, men mellom sangene her. Ja. Eller under sangene. Mm. Det har vært litt snakk om abort og i KrF og KrFU. Ja. Med godeste Hadle Rasmus Bjuland. Ja. Jeg misforstår. Et tema som lett å misforstå for linjene her. Og så det så hyggelig følsomt for tiden. Det har vel vært det i 50 år, men med avgjørelsen i USA så har det blitt enda mer. Så har det blitt voldsomt nå i det siste. Man vil jo ha det inn i grunnloven og så videre. Ja, det er noe, det her er liksom, og så hørte jeg da en diskusjon mellom KrFU, Hadle Rasmus Bjuland, leder av KrFU. Og så var det en til fra Arbeiderpartiet som sa, nå husker jeg ikke hva heter det. Men de hadde en diskusjon da på NRK om dette her med den, og jeg trodde jo at han hadde endret syn på abort. Men det hadde han jo egentlig ikke. Nei. For jeg oppfattet det jo sånn, å ja, liksom enda en som har forandret, ja, litt sånn. Men det han egentlig sier da, for å gjøre kort tekst, selv om han ble spurt om det, er dette taktikk? Så sier han, nei, det er ikke det, og som har med sånn politikersvar. Og så, men det han var helt tydelig på, det at han mener at abort er feil helt fra begynnelsen. Han trenger ikke abort. Ja, det ikke og det er jo det. Positivt å være helt tydelig på det. Det var han. Men problemet blir jo likevel at han vil støtte dagens abortlov. Ja, så han ønsker jo å legge lokk på kampen på en måte. Det er vel egentlig det han ønsker seg. Så, men det blir litt vanskelig å kommunisere det, på en måte. Du skal... Jeg kan godt skjønne at politikere, for at det der er de vant til, så vi kaller det for noe, du driver med hestehandel, og du driver med kompromiss hele tiden, og da blir det på en måte, for du må få løsningene i Stortinget, i kommunesalen, eller hvor i verden du er, du skal sitte her og avgjøre forskjellige ting. Jeg står ikke for det han sier, og jeg mener det er en gal vei å gå, men kanskje han prøver å si til partier, vi legger debatten om selve loven til side for at ikke den da skal bli utvidet. Ja, det er det som er hele strategien her. Ja. Det er sånn jeg har forstått det. Men hvor lett det er å... For jeg la jo merke at hun som motdebattanten da, men hun mente at nei, altså, hallo, dette her... Vel, for det første sa hun velkommen etter. Endelig så skjønner hun at vi må det. Det er vi som bestemmer over vår egen kropp. Og da kjente jo jeg at jeg ble litt sånn provosert da. At, men det her er vel ikke bare deres kropp som gjelder. Verden er jo større enn deres kropp, tenkte jeg da. Og så tenkte jeg, er det ikke mulig å snakke ordentlig om det? Det blir veldig polarisert. Det er ofte sånn overskriftsdebatter. Ja. Og man kan, tør ikke gå ned i nitty-gritty. Altså ja. Detaljer og tok ikke hensyn til den barnet i det overhovedet, i det hele tatt. Nei, og vi har jo alle vært i mors mage. Ja, ja. Så alle vet jo at hvis man... ikke tar abort, så lever det opp til å bli vanlig som du og meg. Mm. Det ble jo, og det dukker ikke opp i en annen kropp heller. Ja da. Samtidig så vet du jo for eksempel, og Bollestad har gått ut til at ingen skal, altså, vi vil ikke fordømme noen. Og det, altså, det blir jo sånn kommunikasjonsgreier som er litt vanskelig å forstå, synes jeg, for det at ja, jeg skjønner hennes hjerte. Hun ønsker ikke å fordømme, og det er jo noe av det samme som vi skal peke på noe som er feil i livet, liksom. Så er det så fort gjort. Men det å fordømme og peke på noe som ikke er riktig, er vel ikke det samme, er det det? For meg er det ikke det i alle fall. Nei, det er ikke for meg heller. Men det er vel det som er utfordringen da, altså få det til å gå opp. Hvis noen som står nær meg påpeker, ja, men noe det der bør du ikke gjøre, så tar ikke jeg det som en fordømmelse. Men jeg tar det som en korreksjon, ok. Men det kan jo føles ikke så bra alltid. Ja, men det er jo der den store, skal vi si,
Det er det som er kommunikasjonens utfordring her. Ja, ja. Og det er klart, det er interessant for eksempel hvilken personlighetstype vi er. Liksom når Jan, Hanvold, som leder kanalen her, kommuniserer, så skjønner vi hva han mener. Det ikke vanskelig å forstå hva han forstår. Så skjønner vi noen ganger at det, ok, jeg ser det kanskje er ikke fullt så litt mer detaljer inne I bildet kunne jeg godt tenke meg å snakke om, liksom. Ja. Men det forskjell, det plass til det her på kanalen. Går det an å snakke om ja, visst, forskjellige ting? Ja, visst. Og her har vi utrolig mange gode diskusjoner. Ja. Og utrolig varierte meninger, det vil jeg påstå. Selv om vi heller nok til den konservative kristne konservative. Det gjør vi stort sett. Det gjør vi ikke alle, men stort sett. I stort sett, ja. Og det åpenhet for å snakke, absolutt. Og det åpenhet for innvendinger her, og sånne ting. Men det bare forteller hvor vanskelig kommunikasjon da. Ja. Så det greia du tenker at det kommuniserer kanskje dårlig å si at det det du mener om han om det den lureste måten å kommunisere på det som han legger frem. Jeg lurer på det. Dette her en refleksjon. Jeg sitter ikke her og forteller at han helt på trynet. Det ikke det jeg har lyst til å si, faktisk. Men det ikke så lett å vite på en annen side. For det jeg så dem som var på den andre siden, tok ikke hensyn til barnet helt, at det var kvinnens kropp, og skulle du bestemme over det? Det noen andre som skal bestemme over den? Den skal vi bestemme over selv, ferdig. Og noe alt annet jo helt forferdelig. Så tenker jeg, ja, da var det I hvert fall tydelig på interessene sine. Virker det som hun, AP-kvinna, jeg husker ikke hva hun heter, skulle gjerne huske navnet, men virker det som hun forstod han som at, endelig du kommet velkommen etter, ja. Nå har du gitt opp standpunktet ditt. Ja, hun... Eller malte hun det bare sånn? Ja, hun malte det nok litt sånn, tror jeg. Jeg tror nok hun skjønte jo nok at dette var en strategi. Vil dra han enda lenger inn I folden? Ja, riktig. Og fortsatt, så det jo... For dette skal utvides. Det var det hun var opptatt av. Ja. Dette skal gå videre. Det ingen som skal bestemme over oss. Vi bestemmer selv. Da jo et spørsmål. Går man I Norge så langt som de har gjort I USA? I senatet der? Ikke foreløpig. Nei, men det gjør de ikke. Senatet... Alle demokrater I senatet, bortsett fra en, stemte for abort frem til fødsel. Det det sant? Ja. Du må ikke stå her og juge, vet du. Nei, det ganske så oppvist om at de gjorde. Ja. Men det kommer ikke frem her, fordi alle skjønner at men det jo helt... de faktisk mer radikale I USA på det. Ja. Begge frontene har blitt såpass steile I USA at det har... Det vanskelig å snakke ordentlig om det på en ordentlig måte. Ja, det vanskelig, betent. Så det, men det interessant å kunne reflektere over dette på en måte som balansert. Jeg vet ikke om det mulig, altså. Kanskje det må bli en... At det er noen ting I livet som... Det ender med at det blir en kamp, på en måte. Ja, det jeg tror ikke vi skal si... Altså, vi må jo... jeg har folk I nær familie som var lege. Ja. Som hjemme hos herre nå da, men som også utførte abort. Men som skjønte etter hvert, men dette ikke riktig. Dette ikke rett. Så jeg står ikke og slår folk I hodet. Nei. Men jeg tenker, vi har alle vært I mors mage, og vi vet livet begynner med unnfangelsen. Det ikke noe annet sånn rent medisinsk. Nei. Det blir bare, nei, det der eller der. Nei, det jo ikke sånn. Det ikke det. Biologene sier det starter med unnfangelsen ferdig. Hvis ikke den begynnelsen da, så det ikke noe annet. Nei, så det liksom ikke... Der plutselig klikker livet inn, liksom. Det jo ikke sånn. Nei, det ikke det. Nei, og det Ok, dette et følsomt og litt vanskelig tema, men ok. Vi får lage en podcast en gang, og så yes, det kan vi gjøre, I dybden. Da kan vi snakke veldig dypt om det. Men nå det på tide med litt musikk. Du, skal vi ta minne om konkurransen? Det kan vi gjøre. Hvem ble kalt den gråtende gråteprofeten? Gråteprofeten, ja. Hvis du tror du vet svaret, så sender du deg inn en sms til 2210 med kodord MPD og ditt navn, din adresse og selvfølgelig svaret på denne profeten. Mm. Og da du med I passende nok krem fra Dødehavet. Det jo I området hvor den profeten holdt til. Så det passer veldig godt. Den god for både hender og negler, sies det. Og vel verdt å få med. Mm. Neste sang, titlen på Jeremy Camp artisten, og så står det My Defender. Det betyr vel noe sånt som... Min forsvarer. Kom igjen. Jeremy Camp, det med Saved by... Ja, My Defender heter låta. Men jeg ble så opptatt av tekst her at jeg... Saved by the blood...
Det skjer jo stadig noe I verden, og noen følger ekstra godt med på alt som skal skje, og en av dem som må følge med på dette her, det Trine Overå Hansen. Og jeg har titulert deg som sjefsredaktør og tror det riktig, men jeg helt på jordet, så retter du den akkurat nå. Ja, det stemmer det. Vi hadde jo en overgang der. Finn Jarle har jo vært... daglig leder og sjefsredaktør alltid for Norge I dag. Og så har jeg da blitt sideordnet sjefredaktør da, I en periode, som da, mens Finn Jarle fortsatt fullt fungerende som sjefredaktør han også. Mm. Og så har vi også fått en ny daglig leder, så det veldig bra at Finn Jarle med og ikke bare slipper skuta. Mm. Veldig bra. Mm. Vi jo veldig spente på innholdet I avisa vi da. Det jo liksom det som betyr aller mest for oss. Dere som sitter bak der, det interessante dere også, men vi må vel innrømme at det dere skriver om enda mer interessant. Hva handler det om I dag? Ja. Nå denne helgen her, så jeg har jo vært masse rundt omkring I landet og I utlandet etter... for å dekke alt som foregår. Og denne helgen her, så skjedde det masse på Vestlandet, så nå har jeg vært på Vestlandet, og dekket blant annet Øygarsong, som vi hadde denne helgen her. Mm-hmm. Da var det lokale talenter, særlig fra gamle Øygarden kommune, men også fra storkommunen Øygarden, som nå jo da består av fjell, gamle fjell, Sund og Øygarden. Og der hadde de satset skikkelig, altså Øygarden kommune kjent for det at når de skal arrangere noe, så får de tak I det beste utstyret og de beste artisterne. Så de hadde jo fått med seg Lisa Børud, som hadde stor konsert den ene kvelden. Og de hadde Mikael Gjerlestrand, som hadde konsert, og en rekke andre. Leif Ingvald Skaug, som kjent fra Gospel Explosion, har fått hele Norge til å synge. Så der var vi, og der det står det masse stoff fra det denne gangen I Norge I dag. Og så, samme helg, så var det konferanse med Hauge Business. Og for de som ikke kjenner til Hauge Business, så det altså et... Nå skal jeg se om jeg finner den siden der det står på. Når vi blar litt I avisen her. Vi har jo... skal vi se... ja, der Øygarsong da. mm. Løftet opp navnet Øygarsong, så det var det første som jeg snakket om. Og så hadde vi Hauge Business da. Og så bare vise lite oppslag av det. Ja. Blant annet suksess med sjøsalat. Altså det noen norske gründere som har funnet ut at de kan dyrke. Noe som heter sjøsalat, som de egentlig har hentet fra Svalbard, men som dyrkes nå I Bergen I sånne lukka anlegg. Mm. Og der har de rett og slett fått inngang på sånne Michelin-restauranter I Norge og I Paris. Og de presenterer produkter direkte for restauranten, og så synes restauranten at dette så unikt og så høy kvalitet, dette tar vi inn. Så de selger da sjøsalater, som vi vil kalle for tang og tare, og ugress I sjøen. Det selger de da til ja, eksklusive restauranter. Så det jo veldig spennende, og det veldig næringsrikt også det her. Men det som de sa disse gründerne når jeg snakket med dem, det var det at de lurer på om de må flagge ut. Altså dette jo et bittelite firma, men nå når de skal begynne å lage fabrikker sånn, for produksjon av dette her, så det ingen fordeler igjen for næringslivet I Norge. Fordi at tidligere så har vi hatt en fordel med at vi har hatt så billig strøm. Mm. Men nå strømmen blitt så dyr at vi har ikke den fordelen lenger. Og dette gjør at en rekke bedrifter flytter fra landet. Oi. Så det jo ille. Og så hadde de de hadde masse interessante foredrag. Altså hvis man ikke har vært på Hauge-konferansen før, så bør man ta turen der. Vi hadde blant annet en fisker så sa I fjor at han måtte bare få med seg Hauge-konferansen. Det var 250-årsjubileum for Hans Nissen Hauge. Og han måtte bare få med seg denne inspirerende konferansen med gründere da, fra hele Norge, og mange fra utlandet også. Mm. Og så var det sånn at han hadde ikke råd til å ta seg fri, fordi at han var eneste skipperen,
på den båten, og da stoppet hele fisket da, den helga. Og de har satset på leppefisk, da, den bedriften her. Mm. Og, da, og det er veldig sånn sesongbetont, altså de jobber hele sommeren, kanskje nesten uten fri, og så har de mye fri ellers da. Ja. Som, ja, og utover høsten. Og så, ba han til Gud, og så sa han at jeg ber om at jeg får igjen alt som jeg taper på å reise på Haugekonferansen. Og vet du, 3 dager var til Haugekonferansen. Og han sa det var helt fantastisk, han var så glad han reiste. Mm. Så kom han tilbake, så hadde han 3 dager med dobbeltfangst. Såpass, ja. Og ja, ja. Så var det en, jeg vet ikke om du har tid til en til historie fra det der. Ja, det... Ja, hvis du er rask, så går det. Ja. Det var en som heter Brian Burton fra Storbritannia. Og han hadde bedt for masse folk. Vet du, dette her er jo Hauge Business. De ber for næringslivet fast en gang i måneden, og så ber de spesifikt for de medlemsbedriftene med navn en gang i uken. Da. Så de har sånne samlinger. Og de hører fra Gud og får profetiske ord inn i næringslivet. Så derfor så inviterte de denne her Brian Burton, som har en veldig sterk tjeneste for Gud. Han bor i Phuket i Thailand, og han fortalte masse mirakelhistorier. Og en av dem, det var en svensk jente som hadde blitt skadet i tsunamien. Han hadde samlet en rekke mennesker inne i et rom da, etter at tsunamien hadde rammet. I den menigheten der han er pastor, sammen med hele menigheten der, så var de der. Og alle menneskene der inne, det var vel 22 eller noe sånt, og de hadde familiemedlemmer som de hadde mistet da, og ikke fant igjen. Mm. Og så følte han at den hellige ånd sa til han at innen 24 timer er gått, så skal alle finne sine igjen. Oi. Og så når det var gått 10 sekunder fra 24 timer, da fant de denne her jenta da. Da hadde hun vært 6 timer på havet. Og blitt plukket opp av et redningshelikopter, og blitt fløyet 200 kilometer til en annen plass av Thailand. Og når de fant henne, så hadde hun et sår som gikk langs hele armen og ned til hånden. Og var så skadet i armen at de sa at du må sikkert amputere armen. Og da kom han her pastoren og ba for henne. Og dette var 2 dager etter at hun hadde fått det såret at han kom og ba på sykehuset. Og når de da skulle ta av bandasjen, så var såret helt vekk. Mm. Og hun var en svensk jente, som han fortsatt har kontakt med. Og det sto i svensk avis, ikke takk meg, takk min sjef. Og det var det han hadde sagt til henne, for det var jo Jesus som hadde helbredet henne, ikke han. Mm. Og han har kontakt med familien fortsatt. Og broren til denne her jenta, er proff fotballspiller i Sverige, så kanskje vi må prøve å spore de opp også. Ja, ja, ja. Det blir flere mer å fortelle her da. Du, tiden den går, det kjenner jo du til, du som driver i media, og telefonen ringer, og det er det ene med det andre du må følge opp hele tiden. Sånn er det litt her også. Så vi må vel rett og slett bare slippe deg nå, og sette på litt mer musikk, og så har vi en til å presentere, men helt kort til slutt. Noen som har lyst til å ha Norge i dag, hvordan gjør de det? Ja, det er klart vi er alltid takknemlige for nye abonnenter. Bare det å være med og støtte i åndskampen, om ikke du har tid å lese, så vær med. Det koster bare 99 i måneden. Det er nesten symbolisk hvis du ser på hva andre aviser koster. Eller du kan få et spesialtilbud hvis du sier at du har sett på midt på dagen, og du hørte spesialtilbud. Da får du den for 990 for et år. Det samme vi selger den på sommerstemlet. Da får du mange hundre kroner i rabatt, for den koster vanligvis 1390. 1390 får du hvis du sier midt på dagen. Ja, da er oppfordringen gitt. Si midt på dagen, og det blir rimeligere med Norge i dag. Tusen takk skal du ha, Trine. Så prates vi. Vi holder kontakt. Den er god. Flott. Da er det litt mer musikk. Denne gangen så er det... Akta lovsang. Ja. Med sangen Hjem. Og da vi tilbake i studio, og nå skal vi ta en telefon og ringe opp til en som heter Ingjerd Omdal. Og nå tar vi og ringer, og vi håper de hører. Og så får vi se. Vi skal snakke om en boklansering, og det er en skikkelig hyggelig dame. Hallo? Hallo, Ingjerd. Ja? Da er du på luften.
Ja. Du, velkommen til studio. Nå får vi se det her også på et bilde på skjermen. Et fint bilde fra Facebook. Det er noe sånn baklyd her. Er det litt baklyd? Jeg hører min egen stemme. Du hører din egen stemme. Ok. Ja. Fortell kort om den selv. Ja. Jeg vil vokse opp i Elitabygd Siljan i Telemark. Og ble kristen som 14-åring. Men det var ikke så veldig mye miljø, egentlig. Så jeg vokste, fikk liksom ikke noe driv på kristenlivet og flyttet til Oslo. Og da jeg møtte den karismatiske vekkelsen der, så oppholdt Hans Jakob Frøn, som skulle bli ungdom i oppdrag ut fra det, så snudde mitt liv opp ned. Jeg fikk en frimodighet som jeg ikke hadde før, og da Lorne Cunningham, som er, han er leder for Youth Mission internasjonalt, da han kom til Norge og ville ha med ungdom til OL i München, så hoppet jeg på der. Og da sa jeg til Gud, jeg sto på en festival der, og sa til Gud, vil du ha resten av livet mitt? Vær så god, her er det. Det var starten. Siden ble det fulltid i ungdom i oppdrag. Fantastisk å høre. Sånn, på en måte, ja. Enkle beslutninger kan få så, og sette så dype spor. Ja. Og dette var ganske lenge siden, ikke sant? Dette var 50 år siden, nå. Det vil... Og det er derfor vi feirer. Ja, så Ungdom i oppdrag Norge feirer 50 år. Ja. Og i den forbindelse så har du skrevet en bok som vi så et bilde av her i sted og skal trekke fram igjen på skjermen. Ja. Hva heter den, og hva handler den om? Den heter Bølger. Og det er jo han, som jeg nevnte, han Lorne Cunningham, som er YWAM's leder, han så jo på seg et syn av bølger som ble til unge mennesker som gikk ut i verden med evangeliet. Og derfor så har jeg kalt den bølger. Og de 50 som det står bildet av på fronten her, de har jo hver sin historie i denne boka. Og de er bølgene. Så dette er et 50-årsjubileum med 50 historier om ting som har skjedd i Ungdom i oppdrag Norge. Ja, det er det. Det står på baksida, Erik, han opplevde låven på Grimene som brant. Han var vaktmester, han var gårdsjef. Ja. Og mest det, hun så vekkelse bryte ut på et torg i Bulgaria, og rett etter jernteppet falt. Og Ingrid, hun lærte seg å vandre med Gud i en park i London, og forskjellig, og en som heter Ole, han fikk kall til Amazonas, og han ble reddet fra døden på et skip. Og Sigurd, han kjørte en bil til Romania med 2500 bibler i hemmelig rom på gulvet. Fantastisk. Det var noen av historiene. Og to av de som har skrevet, de prøvde jo å ta livet sitt og ble redda og står i misjon i dag. Så, og jeg fikk et ord, det må jeg si, og det var gjør salme 105, gjør hans gjerninger kjent blant folkene. Mm. Det lå meg sånn på hjertet å skrive og samle disse historiene og få dem ut. Og det ønsket mitt er at boka skal bli både til frelse, fornyelse og misjonsengasjement. Du, Ingjerd, dette var nydelig å høre, og jeg bestemte meg nå under dette intervjuet at den boka skal jeg kjøpe. Så du har i hvert fall fått en, sånn rent reklamemessig så har du fått en som kjøper den, men jeg vet den kan kjøpes på proklamedia.no, og der får man tak i boken. Men dette er jo sånn inspirerende historier å høre, vitnesbyrd som er personlige og nære. Ja. Ja, det er det. Jeg har fått veldig mye gode tilbakemeldinger på boka, og den står veldig godt komplettert med den andre som du kanskje kjenner, og det er Ringer i vann. Ja.
Det är historia om ungdom i uppdrag som också har kommit ut för någon få månader sedan som också är en jubileumsbok. Fantastisk. Du, nå, vi har en sånn tidspress her, for nå er det tre minutter igjen. Vi må gjøre noe annet. Og vi skal trekke noen vinner av noe forskjellig her. Så vi bare gir den oppfordringen. Kjøp allerede julegavene nå. Der er to bøker, blant annet din Bølger. Og så vær med og velsign og spre om Herrens gjerninger. Og så takker vi deg for du stilte opp I dag. Ja, og boka kommer til å komme også til salg, tror jeg, på Visjon Norge, for at jeg skal dit den 8. oktober på du skal hit 8. I studio direkte. Supert. Vi gleder oss. Ja. Vi gleder oss stort. Ja. Da vil jeg, ja. Nå kommer jeg til å trykke på den røde knappen på telefonen, og så vi så takknemlig for at du var her. Tusen takk. Lige måte, Jon. Ha det bra. Da det tid for trekning. Det var det, og så får du tørre prate litt mens jeg får frem... Skal jeg prate? Altså, jeg har jo så tungt for det. Ja, du har det. Ja, det er nesten så jeg ikke får sagt et ord. Nei, der har jeg aldri vært, tror jeg. Jeg kan prate som bare den. Men du leter frem for å se om du kan klare å trekke en vinner. Og du finner en sånn borte, blå knapp. Ja, da prøver vi. Spørsmålet var... Hvem ble kalt gråteprofeten? Ja, og da har vi trukket en vinner, og det svaret er selvfølgelig Jeremia, som skrev også klagesangene, det ligger jo litt I luften. Yes, så vinner vi her. Vinneren fra Sortland, Bernalyn. Ok. Nydelig navn, fra Sortland. Ja. Du, da denne kremen på vei I posten, Marianne Sandnes sender vel den I morgen, tenker jeg, og så vi I hvert fall en av de nærmeste dagene. Absolutt. Tusen takk for det deltar. Og så var det mange, mange riktige svar. Jeg tror nesten ikke alle har sendt riktige svar. Ikke alle? Noen har sagt Hosea, noen har sagt... men de fleste har sagt Jeremia. Ja, det Jeremia som den kalte gråteprofeten. Men det ikke så opplagt, for det står jo ikke Nei, det står ikke I Bibelen, men han har skrevet klagesangene. Ja, og der var det mye gråt. Ja. Det kan ikke være lett å være Jeremia. Det var ikke han som skrev I sangene? Nei. Nei, det var han med de alt for mange fruene I sitt hus. Ja, det var han. Ja, det var han. Hva kaller vi han for noe? Det skal vi ikke ta nå. Altså, Belsebul hele fluenes herre. Kanskje vi skulle kalle det fruenes herre. Et eller annet sånt. Ikke noe bra I hvert fall. Ja da. Du, nå det på tide. Nå det 55 sekunder igjen til vår tid omme. Du, vi har hatt en artig dag. Ja, det har vi. Masse forskjellige intervjuer. Dag Rune Juliusen, hva har vært her? Ja, og Jan Olav Hansen. Ja, det gleder jeg meg til å legge ut. Det må vi legge ut, den finner du kommer snart å finne på. Og så vil jeg bare si, den boka kjempefin, den som vi snakker med Inger. Ja, masse gode historier. Du, bøker til alle over 20 jo en slager. Ja, det kan vi godt si. Boka blir ikke borte. Nei. Vi sier... Og den taler om Herren, og hvem kan nekte et personlig vitnesbyrd? Det bare der. Det riktig. Og I kveld det studiet direkte, og det går mot, og I morgen så det en ny midt på dagen. Og du og jeg skal være sammen igjen på fredag. Vi kommer på fredag. Da skal vi blant annet høre fra Albania. Det blir hyggelig. Det blir veldig, Alf Henning skal ordene, bli med. Takker vi for oss. Yes. Takk for følge. Hei da. Takk. På dagen.